nevnt en ganske stor del av befolkningen. 15-20% av befolkningen i Norge funksjonshemmet. Det tilsvarende like mange flyktninger som funksjonshemmet, om ikke mer, fordi at de har tilgang på dårlig helsevesen. De har vært på flukt over lang tid, de har opplevd store psykiske belastninger. Og de trenger ekstra støtte når de kommer. Du kan komme til Norge som tunghørt eller døv og må lære et helt nytt tegnspråk. Ikke bare nok med at du må lære norsk, men du må lære et nytt tegnspråk. Du kan komme som synshemma. Du må lære et helt nytt samfunn å kjenne. Eller du kan komme som bevegelseshemma og møte et samfunn som mange tror er noe selv utformet, men som ikke er det. Det er under 20% av Norges skoler som en kan komme inn i med rullestol. Det innebærer at veldig mange ikke engang kan delta på norsk opplæring av tidligere. Fordi at vi kommer ikke inn. I tillegg til det, så hva du skriver i en CV eller søknad i Norge da, jeg sitter i rullestol, så får vi intervju. Personlig har jeg søkt over 200 jobber, og hvis du da i tillegg kommer som flyktning med et utenlandsk navn, så kanskje du tenker deg hvor vanskelig det blir. Du skriver kanskje at du kommer fra Syria, Irak, Iran, hvor som helst, og skriver på til slutten PC sitter i rullestol, og så er det bare sånn, du behøver ingenting. Jeg har venninner som har en venninne som har polio. Hun har søkt utallige jobber. Hun er andre generasjons innvandrer til Norge, men får ikke jobb. Og da tenker jeg liksom, det blir dumt å snakke om bare jobb, når vi ikke snakker om de strukturelle problemene bak, som denne store gruppen heter. Og vi snakker heller om at Norge ikke vil ta imot funksjonshemmede kvoteflyktninger, som en større og større andel av Europa ikke vil, da Norge også har sagt nei til funksjonshemmede kvoteflyktninger. Da tenker jeg, hva slags sorteringssamfunn er det vi blir, når en ikke engang kan komme til Norge, som er etter en måte verdens rikeste land, og være funksjonshemmede. Vi vil rett og slett ikke ha det. Det er det vi sier i dag, og det synes jeg er utrolig trist.